Hallo alle sammen, dette er siste video i serien Kvad kapittel for kapittel, og vi tar for oss de to siste kapitlene. La oss starte med kapittel 11. Her har vi lagt inn ting som vi tror kan være relevante for spillet, enten direkte eller indirekte, og de passer ikke helt inn i noen av de andre kapitlene. Det første man ser er en ordliste med betydningen av nøkkelord, altså mekaniske begrep som brukes ulike steder i boka. Så følger de fleste tabellene som er spredd utover i boka, bare samlet over noen få sider. Og på den måten så slipper du å bla frem og tilbake hvis det er noe du lurer på. Etter dette så får du en liste med norrøne ord og uttrykk som kanskje kan krydre språket om du ønsker det. Så er det lagt inn noen tomme eksemplarer av rolleskjema og skaldeskjema, og disse kan du jo da kopiere opp eller skrive ut. Dernest følger det en dobbeltside med litt flere lydspor fra Agdir og betraktninger knyttet til musikk i spill. Den siste, men største delen av kapittel 11 er modulen Hevnvisa. Her får du stort sett alt du trenger av informasjon, ferdiglagde roller osv. for å kunne spille kvad. Jeg har ledet denne modulen veldig mange ganger nå, og jeg synes den fortsatt er veldig god som en oppstart- og introduksjonsmodul. Ikke glem å lytte til Vertshuset Spiller om du vil høre modulen i sving. Kan du bare scrolle gjennom den her. Oversikt, grunnlag, rollegalleri, med hver rolle på en dobbeltside med oppsummering og rolleskjema. Situasjonen, kort oppsummert, et kart med litt navn på, de ulike scenene som man kan spille gjennom, og hvordan man sjekker ut. Så kommer kapittel 12, bokens avslutning. Dette kapitlet starter med hvilke filmer og serier, bøker og podcaster som har inspirert meg, enten i forkant eller under prosessen hvor jeg lagde spillet. Så følger det en liste over spilltestere, de som backet spillet på Kickstarter og beta-leserne. Og jeg må bare si, uten dere så ville ikke dette spillet blitt virkelighet. Tusen hjertelig takk. De to siste sidene er viet til et register, listet opp etter ord og uttrykk som vi tror dere kan ha nytte av og slå opp. Tusen hjertelig takk for at du har fulgt med så langt. Håper at du nå er klar for å spille kvad, og dersom det er noe du lurer på, så ikke nøl med å ta kontakt. Vi ses igjen. Farvel.